Vi står overfor den største flyktningstrømmen siden 2. verdenskrig. Jeg har selv opplevd flyktningkrisen på nært hold. I fjor reiste jeg som frivillig til Hellas for å ta imot flyktningene som kommer i hopetall over havet fra Tyrkia. En kald og stormfull vinternatt tok jeg imot en gummibåt med over 100 flyktninger. Jeg kunne høre skrik og gråt, for etter hvert så berget med mennesker som drev i land mot meg. Da de kom fram, kastet de seg i land i desperasjon og i glede. Bestemødre besvimte av utmattelse. Mødre gråt av frykt. Og barn skalv av kulde. Jeg sto der med en 2 måneder gammel syrisk baby i armene mine. Og kunne ikke la være å tenke. Hvilken framtid har lille du, hvis vi her i Europa viser deg en kald skulder? I dag er det 65 millioner mennesker på flukt. I år forventer Norge å ta imot rundt 5000 flyktninger. Det er 0,1 promille av mennesker som så trenger beskyttelse fra bomber, krig og konflikt. Er det rettferdig at verdens beste land å bo i skal vende ryggen mot de som trenger det aller mest? Er det rettferdig at vår velferd skal overgå våre verdier og medmenneskelighet? Er det rettferdig at ett av verdens rikeste land skal ha Europas strengeste asylpolitikk? Nei. I Hellas møtte jeg hundrevis av utrolige mennesker på sin livsreise. En reise mot et nytt liv uten krig. En reise mot en ny fremtid uten frykt. En reise mot håp. Men dette håpet blir knust når ressurssterke land som Norge ikke tar ansvar. Flyktningene må betale kyniske menneskesmuglere for å komme seg illegalt til Europa i overfylte gummibåter uten garanti for å overleve. Hvordan kan vi stå og se på når vi vet at det finnes andre trygge alternativ der man slipper å risikere livet? Hvordan kan vi stå og se på når mennesker som meg og deg blir utnyttet på denne måten? Hvordan kan vi stå og se på når barn drukner? En dag etter at jeg var tilbake til min trygge hverdag her i Norge, var det en død 3-åring ombord i en av båtene. Han druknet på vei til Hellas. På vei til trygghet, fordi båten han satt i ble fylt i randen av vann. Hvordan rettferdiggjør man noe sånt? Norge må ta et større ansvar for mennesker på flukt. Vi må gi flere asylsøkere beskyttelse, og vi må ta imot flere kvoteflyktninger. For som ett av verdens rikeste land sitter vi med et enormt internasjonalt ansvar. Men regjeringens nye forslag om å bare ta imot 1000 kvoteflyktninger gjør flyktningpolitikken vår til en av de strengeste i hele Europa. Hvor er medmenneskeligheten? Hvor er rettferdigheten? Og hvor er ansvaret? Tar vi ikke mer ansvar fordi vi er redd for å miste velstanden vår? Eller er det fordi vi er redd for forandring? For ja, det kan gå utover vår velferd. Å hjelpe betyr at vi må dele på godene. Men flyktningene er også en ressurs.
Og ja, det kan føre til forandringer. Og forandringer, det kan være skremmende. Men det må til for at samfunnet vårt skal kunne bevege seg videre. Rettferdighet, likeverd og medmenneskelighet er viktige norske verdier. Grunnleggende verdier. Og verdier som må gjelde alle. En endring må skje. Vi må åpne våre hjerter, og vi må åpne vårt land.